Bukse. Vet du om du 50 eller 52 eller hva det Jeg jo ikke så gammel da. Buksestørrelse. Oh, ja. Nei, det vet ikke jeg. Nei. Prøv. Prøv. Sitt den fint? Ja. Ja, prøv. Og belte og kniv, skal jeg ha med meg? Nei. Kan jeg? Du fikk ha med deg belte, du fikk ha med deg kniv. Hvorfor skal jeg ikke ha belte da? For det, det kommer på klista. Sånn det. Det tau på gården. Nei, du kan vente steik for barnet. Ja vel. Jeg gidder ikke diskutere med deg. Mann, drittung. Har ikke du noe annet å gjøre på I livet ditt enn dette her idiotjobben her? Det kan kava deg oppe dette her. Det nett som dere unger, vet du da. Det verre enn unger. Da tar du med deg. Du skal låse inn begge nå. Ja. Ikke rør Bibelen min da. Det her får du ikke med deg inn. Jeg tror det var nye testamentet du ville ta fra meg. Fy faen for et styr. Jeg vet hva, jeg tror vi bare må finne hvor glas det. Jeg føler at dette her går faen ikke an, da. Skal du ha din boksøl? Nei, det går bra. Nei, du hadde ikke fått det. Men da du innenforstått med at du fikk lov til å ha med deg noe mer enn det vi har blitt enige om her nå. Så du kan ikke gå ut og hente noen ting I bilen din og ta med deg det? Nei. Nei. Og så får du ha med deg haten din. Ja. Hvem tror du skal lure oss noen av meg, eller du? Nei, det nok du. Hæ?